you checkies and TV addicts. Don't mean to this, don't mean to bring static. All your Klingons in the fucking house. Grab your back street friend and get loud. Blowing doors off hinges, grabbing with the pinches. And no, I didn't retire. Snatch it off with the needle nose pliers. Hei, velkommen til min kanal. I dag skal vi på trampolin som vanlig. Skal jeg prøve litt nye triks som litt vanskelig, som jeg prøvde på før da, men jeg har ikke fått det til. Skal prøve det nå. Kort film, de... Ikke prøve 360 og lande på magen og Kobe. Og sånn. Nå skal jeg prøve sideflip på bakken og lande. Takk for at du så på, gjerne legg inn en like. Og neste gang så tror jeg det blir vlogg. Det blir bra. Så abonner og legg inn en like, så ses vi neste gang. Greier jeg lager.